Pappa, kan du hjelpe meg å bygge et romskip? Det er nok litt utenfor min kompetanse. Hva med en køyeseng med vinger? Det skal jeg nok klare. Slutt da! Klart vi kan bygge et romskip! Folk har gjort det før, og vi er folk. Ja, vi er folk, ja. Og Perla hadde blitt så glad for å se verdensrom igjen. Greit. Hvorfor ikke? Hvor galt kan det gå, da? Onkel og tante var veldig glad i luftfart, og hverandre. De satte pris på årene de hadde sammen og samlet på en masse ting. Litt sånn som meg og lagerskuret mitt. Tror kanskje det er et familieproblem. Det er så bra! Jeg erklærer herved denne loven som Univers og Univers Universale Romreiser HK! Ok, se! Romreise? Hva er det? Vi har bygget et romskip! Et romskip? Et romskip! Et romskip? Husk nå, Steven, at hvis du havner i noe trøbbel der ute, kan du alltids feige ut. Det finnes ingen skam i å feige ut. Fadelig råd, forstått. Takk, pappa. Start motorene. Mottatt! Neste stopp, verdensrommet! Oppskydning! Ingen skam! Jeg tror beregningene må ha vært feil. Kan ikke være feil hvis man ikke gjør noe.